Quimera. No, brutal. Ahora fue otra. Seraph. Regreso, mano. Nei, jeg har ikke noen planer i det hele tatt. Jeg vurderte å stikke til å kjøpe en pizza, men... Ja. Let's go get him, chief. Minions are spawning. Ja, men du kan bare starte her på Blue, da. Selv om han ikke starter, han starter på Red and Sin, så kan han bruke Jimmy rett over, så blir han helt fucked. For da kommer du bak. Ja, var det for sent. Nå hadde du kommet bak Xerath, level 1, ikke sant, eller level 2. Big dick. Flasha inn i turreten for å få lasit, altså. Generalen kommer vel til å komme til meg nå, tenker jeg. Du har gått noen som går rett på green, for det er ikke bra. Deish. Ah, så er Chimera her da, kødder du. Ja, sier de. GG da, hvorfor han var akkurat midd langt oppi min, hvorfor er han over der nå? Ah, fuck meg, så jævlig. Jeg tror han vet akkurat hva han driver med. Var på riktig sett riktig tid. Nei.
Nydelig, nydelig. Åh, fuck, jeg så godt morgeskjold så litt liv. Noen idé om hvor Chimera han, eller? Ok. Spilte litt rart, så jeg lurte på om han var right side. Jeg får catcha på, vet du, er det som er det jævligste. Får opp farmen. Jeg er god til å lese til den tower. Under attack. Åh, du har level 4, hva er det da? Nei! Level 4 hadde ikke mana engang, bro. Bro, jeg får itemene mine. Jeg har tatt en kjøp item, jeg har 300 gått over itemen. Hun kommer til å gå på meg nå. Ja, jeg liter det, jeg driver og baiter da. Jeg driver og kilter. Strength.
dodgea, eller brukte en Q-en sin, eller massiv. Bølte ut med pakka nok på munnen, men det helt... Ja. Ja. Bra forsøk. Ja, det var synd. Det alt jeg har å si. Det alt jeg har å si. Jeg har allerede mye litt. Jeg har kjøpt spell slasher også, så jeg får den her bonus der. Som hun skal ha det, vet du. Paulus surrender snart, tenker jeg. Nesten. Jeg hadde ikke noe mer mana, så jeg fikk giver. Hæ? Ja, ja. Det er helt riktig, jeg hadde litt gøy, jeg også. Jeg mener, det er ikke som jeg ikke pumpet ut. Jeg brukte 1500 gold som jeg fikk kjøpt for der heller, egentlig. Join me in the arena. Hva
Det går helt bra. Catcha den i jungleren, men... Jeg vil ha den her. So back off. Perfect. Enemy double kill. Enemy triple kill. Fan, for å få beta av duka. Skulle ha rundt veggen og sånn, men... Ok, jumpen hjelper jævlig mye mot meg, så jeg kan bare dashe etter det. Life of an ADC. Life of an ADC, eller hva? I'm a tough guy. Bare snudde og tenkte, nei, det er ikke det, ok. Jeg tok campen hans, han bare kom mot meg, bare nei. Kjør på, hva mer er på min side? Through me.
Mindracer er neste. Ja, nice. Jeg har ikke noe abilities, men jeg har ikke noe jeg får gjort. Jeg vil ikke, jeg har ikke noe håpe. Nei, faen altså, jeg fikk akkurat ikke akkurat min. Jeg skal bare ulta, da er nok han opp. Jeg choket. Jeg gikk for damage din for å se seg, jeg hadde. Han har nesten attack var third, men jeg hadde fått. Ja. Ja. Enemy towers destroyed. Enemy towers destroyed. T42-1356. Er det på Prime, eller er det ingen som er på mappet? Nei, jeg kommer mot Morgesha, ja. Jeg flanker den. Her skjer det skitt. Jeg har lyst på Drongo, ass. Det er for muligheten til det. Fikk jeg Drongo ut av fighten. Ja, dere klina det mest. Det er jo ikke redd. Nei, jeg dekker off. Ja. Ja,
Recordet tar de her og recordet, ass. Det er ikke sikkert at Sola har fengt ut, men den går for det nå, tenker jeg. Join me in the arena. Må bare spawn. Og den der var, fuck. Jeg prøvde å få noe hopp tilbake, jeg hadde ikke en dritt, altså. Unfortunate. Bare ha cold hands er skitt, ass. Ja, i hvert fall i sånne teamfights og sånn, ass. Ja. Vi prøvde å conteste jungle campen. Vi prøvde en 1v1, Anders. Jeg ber å spåne Norge, ta spåne. Gud, så du tar dem. He wants it. Jeg blir også en løsad drog på. Bra for mye. Gud, han ble plukket, dessverre. Han gikk inn og ble plukket. Han skal ha det morro, han ble plukket. Drongo, de har ikke Drongo eller Steel, så de tar jævlig langt opp i kill. De er på Fang. Primal. Jeg er sikker at de tester det, så får de gjort noe.
den der, her er ikke den der. Nei. Enemy killings. Jævla fuckings. Hva faen er det jeg dabber til da? Det er sånn jævla poison dritt. Legit. Ja, har jeg prøvd å få heal av meg, jeg fikk ikke hitta min din sånn ordentlig. Jeg har 248 av det, 162% attack speed. Ja, 55 er vi alltid høyst. 3 sekolene på Q-en min, 5 på right. Den er E. 19 sekolene på ulten min, liksom. Jeg har catchet Chimera, han flashet. Ja, men jeg står her og fucker med den, tør ikke å gå inn. Nei, jeg har fått jævla chances, jeg prøvde å revive for å kjøpe tiden, man. Han lurte alt det vant meg. Ja, alle ut av Drongo, det står jeg. Hvor er Murdoch? Kom igjen der, jeg. Ja, da har Murdoch hittet det ene skuddet han trengte å hitte. Bare end right side, bare. That's how you do it. Der, halvt av alt mine har vært full bilde. Hvor neste? Se da, for faen. Berserker Axe, liksom hver gang jeg bruker den her dash, så får jeg mer moves. Stekker så jævlig bra med Crunch også, ikke sant? For den vært basically at jeg kan reduce cooldown på Blitz også. Basically, hver gang jeg får dash min, så har jeg den oppå.